Nå skal vi fokusere på perfektum, eller det nye navnet på perfektum presens perfektum, men jeg bruker og liker best perfektum fordi det kortere, og da det litt mer praktisk, synes jeg. Perfektum bruker vi om handlinger som startet i fortiden. Ok, så perfektum har å gjøre med fortiden, men det forskjellig fra preteritum, fordi preteritum, når vi bruker preteritum, da det slutt. Men når vi bruker perfektum, da det ikke slutt, ikke avsluttet. De har bodd i Oslo i 2 år nå, og da forstår vi, ok, de bor der fortsatt. For hvis vi brukte preteritum der, så ville det bli de bodde i Oslo, og da forstår vi at det slutt. Vi kan også si de har bodd her siden 1990, og da forstår vi også at de bor her fortsatt. Så legg merke til at perfektum brukes med adverbet siden. De har bodd her siden 1990. Med preteritum, da bruker vi for siden. De kom hit for 2 år siden, så for pluss siden, det preteritum. Siden, da bruker vi perfektum. Punkt 2. Perfektum brukes ofte i sammenheng med tidsuttrykk som satt sammen av i, og så pluss tiden, fordi det passer å bruke perfektum i denne typen uttrykk, for eksempel i en uke, i mange timer, i mange dager, i flere sekunder, i noen minutter, i dette århundret. Fordi det betyr at det ikke slutt i dette århundret. Det startet før, men det fortsetter. Så derfor kan vi si jeg har vært her i en uke. Da bruker vi perfektum fordi vi har i en uke, og i en uke et tidsuttrykk som forteller oss at det ikke slutt. Og det passer også bra å bruke perfektum med adverbene alltid og lenge. Han har alltid elsket henne, hun har visst om dette lenge. Det litt mer vanskelig å forklare, så det lettere å bare huske at alltid og lenge kombineres godt med perfektum. Punkt 3. Vi bruker perfektum om handlinger som avsluttet. Ok, men når tidspunktet ubestemt. Så her har vi igjen en forskjell på preteritum og perfektum, for vi sa preteritum avsluttet, men det ved bestemt tid. Og perfektum kan være avsluttet, men det ubestemt tid. Han har vært i Europa. Det ikke noe tidsuttrykk i det hele tatt, og da vet vi ikke når, og da kan vi bruke perfektum. Men vi kunne bruke han var i Europa, men da tenker vi i hodet vårt, uten å si det, på et bestemt tidspunkt da han var i Europa. Hun har sluttet på skolen, kan vi si. Da vi ikke opptatt av, mens vi snakker, når hun sluttet, men at hun sluttet. Men vi kunne si, hun sluttet på skolen, og da har vi i hodet vårt et fokus på tid. Vi tenker inni oss, uten å si det, i fjor sommer, før sommerferien for eksempel. Punkt 4. Ok, vi kan bruke perfektum om noe som avsluttet, men da må det nettopp være slutt. For eksempel, jeg har ventet på deg i 20 minutter,
og denne personen som man ventet på har kommet. Det betyr man venter ikke lenger, men det er bare 1 minutt siden man sluttet å vente, så det er nettopp slutt. Og da kan vi bruke perfektum. Jeg har ventet på deg. Det er slutt, men nettopp slutt. Hvis vi føler at ja, nå har jeg glemt det, det er lenge siden, man har satt en strek, da vil vi si jeg ventet på deg i 20 minutter. For da tenker vi på dette som noe som er helt slutt, og ikke på noe som nettopp er slutt. Og så punkt 5. Nå kommer det noe rart. Perfektum er egentlig en ganske spesiell tid, fordi vi kan også bruke perfektum om framtid. Se på dette. Når jeg har spist opp maten min, det er jo framtid, du har ikke spist opp nå. Når jeg har spist opp maten min, går jeg ut en tur. Eller, til sommeren har de vært gift i 15 år. Nå har de kanskje vært gift i 14 og et halvt, men til sommeren har de vært gift i 15 år. Så vi bruker altså også perfektum om framtid. Og så har vi en siste litt spesielle ting, og det er at vi kan også bruke perfektum med å være som hjelpeverb. Vanligvis så tenker vi jo på perfektum som en tid som brukes sammen med å ha som hjelpeverb. Han har gått. Men vi kan altså si han er gått. Og det er fordi å bruke være som hjelpeverb gjelder spesielt ved verb som uttrykker forandring, overgang, altså en slags transisjon, en endring, noe som går fra å være noe til å bli noe annet, overgang, eller bevegelse. Timen er begynt. Her har vi en overgang. Vi er flyttet. Det er en forandring, eller bevegelse. Han er kommet. Bevegelse. Han er reist allerede. Det er bevegelse. Så vi ser, perfektum er en ganske spesiell tid. Vi bruker det om handlinger i fortiden, men de er ikke slutt. Det gjelder fortsatt. Og så må vi ha fokus på hvilke type tidsuttrykk som brukes sammen med perfektum. Ofte uttrykk med i pluss tid. Fordi disse uttrykkene indikerer at det fortsatt skjer nå. Eller så bruker vi perfektum når handlingene er avsluttede, men ubestemte. Ikke fokus på et bestemt tidsøyeblikk. Eller at det nettopp er avsluttet. Eller om framtid. Og i tillegg med å være som hjelpeverb. Så det er en del spesielle ting med perfektum, og dette står i kontrast til preteritum, som er slutt, og som brukes med bestemt tid, i tillegg til at preteritum har annen bruk også, som er spesiell, som vi snakket om. Du var så fin. Og når vi snakker til dyr, så fin du var. Og umulige ting, hvis jeg var deg. Og for å være høflig, jeg lurte på om du var sulten. Så begge disse to tidene har mye mer ved seg enn bare å tenke på at det skjedde før. Vi må lære mye mer om de tidene enn å bare tenke på dette som noe i fortid. Det er flere aspekter ved dette.